Morten Kjønsberg får en dramatikk, og gratulerer med bronse i Tippeligaen. Tusen, tusen takk. Oppsummere denne her galne kvelden her. Nei, det var en morsom aften, det var det. Men det er klart, vi gjør det fryktelig spennende igjen da. Det gjør vi. Men Santeri, denne min gode venn, finnen, matematikeren, hadde regnet ut at ballen kom akkurat der, og at han for en gang skyld skulle treffe med venstrefoten. Det hadde jeg ikke trodd, det må jeg ærlig innrømme. Men det er klart, når han skårer, ja, da blir det bronsa. Og fortsatt kan vi ta sølv, Morten. Ja, det kan vi. Og det skal vi selvsagt gå for. Og vinne oppe i nord. Og så får vi bare se hvordan det går i den andre kampen. Vi kan gå opp der nå og spille med litt lavere skuldre. Men vi har selvsagt lyst til å klatre et lite steg til opp på podiet. Og Morten, du fikk kassen før kampen. Som et bevis på at du er årets spiller, ifølge Stabæk Support. Et par ord om det. Ja, den henger jo selvsagt høyere enn medaljen. Det var kjempehyggelig å få kassa av supporterne. Det betyr mye, så jeg har bare lyst til å si tusen takk.